Ja. Men han må sikkert klippe noe. Go! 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 Kom igjen! Åh, fy faen. Fy satan I helvete! Ja da! Åh! Hei, ja, kom igjen nå! Jævlig bra! Jeg ga den full sender litt til. Kom igjen! Ja, det var bra! Å, fy faen, det var tungt! Ja, jeg tror det. Ja, yes!